Den amerikanske sentralbanken kommer med rentebeslutning. Lakseprisen stiger til nye høyder, og vi har besøk av laksegründer Roger Hofseth. Det er onsdag 22. mars, og dette er Børsmorgen. En riktig god morgen og velkommen til Børsmorgen her hos oss i Finansavisen. Mitt navn er Benedikte Storm Bamvik, og med meg har jeg aksjekommentator Karl Johan Molnes. Senere i sendingen får vi også besøk av Roger Hofseth, laksegründer og administrerende direktør i Hofseth International. Men først skal vi se nærmere på børsdagen i går, der Oslo Børs endte handelsdagen med en oppgang på nesten 1%. Blant gårsdagens vinnere finner man REC Silicon, som steg 6,7% etter meldingen om at storeier Hanwha Solutions garanterte for gjeldsfinansiering på $110 millioner. Pengene vil ifølge selskapet bli brukt til å løse inn obligasjonen som forfaller i april. Aksjen ble handlet for 16 kroner og 75 øre ved handelsslutt tirsdag. Ellers var det en grønn dag på Wall Street i går, der First Republic Bank steg nesten 30% etter at USAs finansminister Janet Yellen sa at den amerikanske regjeringen vil være forberedt på å trå til og tilby støtte til mindre banker dersom flere kollapser. Det førte også til at andre regionale banker ble dratt med i oppgangen. Samtidig steg Tesla nesten 8% etter at Moody's oppgraderte selskapets kredittverdighet til investment grade mandag kveld. En rekke aksjer innenfor Big Tech, som Facebook-eieren Meta, Amazon og Netflix, steg også tirsdag kveld. Det førte til at den teknologitunge Nasdaq-indeksen endte kvelden med en oppgang på 1,58%. Ellers endte S&P 500 opp 1,31%, mens den industritunge Dow Jones steg 0,98%. Optimismen på Wall Street har smittet over til børsen i Asia, der det er bred oppgang onsdag morgen. Den japanske børsen Nikkei leder an oppgangen og stiger med over 2% i morgentimene, mens Hang Seng i Hongkong er opp 1,7%. Kospi i Sør-Korea er opp 0,9%. Og her hjemme venter både Nordnet og DNB Markets at Oslo Børs starter med en oppgang på rundt 0,3%. Når det gjelder oljeprisen, så har den falt med 0,40% siden i går, og et fat nordsjøolje handles for $74,71. I løpet av morgentimene har det tikket inn en rekke nyheter, blant annet fra Statistisk sentralbyrå, som melder at eksportprisen for fersk laks klatret med 3,9% forrige uke til 122 kroner og 88 øre per kilo. Dermed er den to uker gamle prisrekorden for laks slått. I uke 9 var eksportprisen på 119 kroner og 48 øre per kilo, mens i uke 10 sank prisen til 118 kroner og 23 øre per kilo. Samtidig har PGS blitt tildelt en 3D seismikk-innhentingskontrakt av et stort internasjonalt energiselskap, og vil mobilisere Ramform Titan for undersøkelsen i slutten av juni, med forventet fullføring i august 2023. Vi er straks tilbake med Roger Hofseth rett etter en kort pause. So, you want to be successful, eh? Well, let's go over the ground rules. You need to come in early. Work through lunch. Yeah, that's a really good one. Burn the midnight oil. That's not what I meant. And keep your eyes on the market. Different market. Master the cold call. That sounds perfect. You can't be serious. And two words. Firm handshake. Firmer. Ensure you get plenty of face time with the boss. And dare I say, brown nose from time to time. This dog gets it. So come on, defy the pecking order. Here, try one. Sell your own grandmother. This is not an office. Is anyone listening? Bend over backwards. Give in to the daily grind. What's happening? And always, always dress for the job you want. I give up. Da er handelsdagen i gang, og Oslo Børs stiger med 0,96% fra start. Dermed går vi over til dagens gjest, Roger Hofseth. Velkommen til oss. Takk for det. Du er jo nå på besøk i Oslo, og det er ikke bare for å snakke med oss her. Kan ikke du fortelle litt om hvorfor du er i Oslo nå, og
Nej, alltså vi har ju var ju på i begynnelsen igår så var ju vi på Stortinget och snackade om grundränte och ja, rederibeskattning och allt som sker egentligen runt grundränta. Och så igår kväll så var vi på debatten då och egentligen snackade om vi startar en EU Knut Flock och startar en auktion så heter auktion för norska ägarskap då. Det här med förmögenhetsskatt och varför ska norska ägare betala förmögenhetsskatt och utländska ägare och staten då egentligen går fri. Mm. Nettopp. Men var det du mötte alltså utanom debatten? Det var Mørebanken. Mm. Och vad är det som är budskapet ditt? Nej, budskapet är ju det samma att den här laxskatten, den är ju alltså det är så lite genomtänkt att det är egentligen trist. Och sånt som för fylke vårt hemfylke vårt då så är ju faktiskt värdeskapningen mycket större på underleverantören. Du har en årlig värdeskapning på 13 miljard. Och det som sker nu det är ju att grundränteskatten är ju en skatt så du förmögenhetsskatt betalar du om du tappar pengar eller tjänar pengar. Grundränte är ju trots allt en skatt som du betalar när du tjänar pengar. Mm. Men alltså så lika att det som eller egentligen varit min budskap för dagen det är att som jag tror politikerna visst hade brukat lite tid pusta och tänkt så har jag provat att snacka med det här med bruka miljöordning då. Alltså jag har ju alltid sagt att visst hade lagat en pantordning där att du kunde ta en öppen koncession och konvertera till tre lucka. Och då har fått igång en investering i ny teknologi. Och det är många som snackar om havuppdrätt och allt sånt där. Det tror jag är långt upp och fram och som historier som fiskar så vet jag att det, ligger ute i Barentshavet med 14-18 meter bølgehøgde, då där är det många utmaningar ute i havet då. Mm. Så enkla lösningar då kunde vi fått aktivitet i varft då, underleverantörer kanske laga en näring på egentligen sälja upptraktsteknologi ut av landet då. Mm. Så pröva att snacka med politikerna och de måste börja tänka enkelt, inte komplicerat. Mm. Det här har ju också fått namn Vestlandsopprøret och det hade väl en kickoff. Nej, det där är det fel skönar du. Okay. Vestlandsopprøret, det kallar var en Bjørdal i Venstre så satt igång och kallte det. Och det vi och det folk som ringt med, det är ingenting med färgbiljetter att göra och det är ingenting med infartsvägar till Ålesund att göra. Det är enaste det är auktion för norsk ägarskap och vi det är bara inrättningar på förmögenhetsskatten vi ska ta tag i. Ingenting annat. Mm. Och vem är det som är med på denna bevekelsen? Nej, det var jag och Knut Flock som startade och nu är vi börjat att samla in pengar och jag får där ringer mig från Nord-Norge, ringer mig från Sør-Norge, ringer mig från Oslo. Och vi ska samla in pengar så ska vi bruka de pengarna till att fortælle historier. För alltså ta fram bedrifter, ta fram egentligen kursen där om. För det här är lite sån det är blivit lite sån politiker då, som säger förlåt. Det är blivit politiker, blivit ett yrke. Mm. Sånt där är gott att vara politiker då. Men förr så tror jag var mer så att det var massa folk från näringsliv som satt på Stortinget och sånt och nu är det här blir en sån distansering och jag tror vi måste bruka tid på att informera väljarna och också lära politikerna. Mm. Och det tar tid för att vi alla vill göra det bäst för landet och det prövade sig på debatten igår för eftertid efter debatten att det, alltså vi har samma mål. Mm. Och ha ett sånt land och de naturresurserna allt vi har och inte grejer att göra det på en måte bättre för när alla sitter och snackar om alla snackar ju om att vi alltså vi är sån samhällskontrakt så jag hört rykt om jag inte satt då är du satt då oavsett då den här samhällskontrakten så där snackar om att vi och skevfördelning vi måste ju jag tror vi måste på en måte se lite sånt till Sverige det tror inte vara så väldigt komplicerat och så hur mycket mer effektivt det driv. Och hur har vi hög inflation? Alltså det är offentlig sektor som må slankas, sant? Mm. Och så må vi laga det väldigt bra för grundare, entreprenör. Vi kunna laga ett egentligen ett land där folk kom till Norge för att skapa bedrifter. Mm. Och hurdan rammer denna förmögenhetsskatten och ökt utbytesskatt bland annat din bedrift och din verksamhet. Det är helt det är det så tullet du anar inte. Alltså jag hade satt tillbaka på 2022 då. Mm. Så har jag säkert betalt 115% skatt alltså. Mm. För du har detta här och den här normprisen då så jag lägger upp det för första det var ju i USA med en kund och så sa jag till honom att
Ja, så han, du kan få så mye fisk du vil, si, men oss må bli enige om prisen neste år. det er jo ikke gjennomførbart. Og oljeskatten, sant? De har jo liksom kopiert litt i oljeskatten. Mm. Og der er det 18 selskap som driver på sokken, og jeg tror det er... Ja, det er noen kvaliteter på olje, men hvis du ser på størrelse med fisk og hvor området det er i landet, det er så komplisert. Så, mm. Å lage en sånn skatt og så ikke gjøre et bedre grunnarbeid, det er jo helt... Mm. Hvordan respons har du fått? På Nei, jeg får bra respons. Det er bare å... Og det som er fantastisk da, i dette her landet som jeg liker, da, det er disse her politikerne våre. Vi er ganske nær deg. Mm. Så jeg ringer deg og plager deg og møter deg, så stopper jeg deg og prater. Jeg må få inn budskapet. Mm. Og jeg kan ikke bare sitte og syte at alt nå er feilt. Jeg må ta tak i det. Mm. Og det er jo tenkt å gjennom både utbytteskatten og grunnrente for å forklare. Altså, vi har jo hele verdikjeden, sant? Mm. Så... Og det som sier at jeg er jo sammenskudd slik at jeg sa til en politiker i går at det er jo sammenskudd slik at jeg jobber best under press. Dette her er jo optimale arbeidsforhold for meg. Mm. Og hva tenker du om dette, Karl-Jan? Jeg så på debatten i går, og det var det grundig debattert. Og det var jo også til og med en skatteadvokat, Banjon, var der og la fram ulike skatter fra veldig mange forskjellige land, slik at man fikk se på dette i et internasjonalt perspektiv. Jeg har jo bodd i USA og er vant til at det er enorme skatter hvis man ikke klarer å skjerme seg. Så det, men det er jo tydelig at det er en viss forståelse for at det, kanskje man skal gjøre ting annerledes. Så vi er jo i en brytningstid der kanskje man må se på alt på nytt og så komme fram til nye ordninger som man kan finne konsensus om. Da. Og at det, fordi det har Det er klart at det har vært lave skatter på andre ting i forhold til andre land. Mm. Men så har man tatt det på formuesskatten, og den rammer helt tydelig skjevt for en del bedrifter. Da. Jeg så jo for eksempel på Flak sine regnskaper. Han kjører veldig aggressivt, og han prøver å betale så lite skatt som mulig, da, og vokse og reinvestere i opppussing for å skatteoptimalisere i utgangspunktet. Det er klart, da slår det veldig hardt hvis du får overraskelser. Så det er komplisert dette her, men jeg tror det at det kan komme noe godt ut av dette her når man løfter det på et nivå for alle politikere. For politikerne er ikke dumme, det er bare at det virker sånn. De klarer å skjønne hva som må til når man blir presset, og det kan jo komme et konsensus ut av dette her. Men grunnrenseskatten, den har ikke noen oppfatning om det. Det er noe annet, men dette med formuesskatt, der virker det at det var på glida på at det går an å gjøre på en annen måte. Mm. Så er det jo også denne lakseskatten, grunnrenteskatten. Den er jo ventet at den skal komme når som helst nå. Noen forventer også at den skal komme allerede på fredag. Hva tenker du om det? Ja, nei, jeg spør, det var mange fredager. De må jo komme med et eller annet snart, for det stopper jeg helt opp. Mm. Men det vil jo jeg si at jeg tror jo det at her er en sånn misforståelse. Altså, og det er jo dette her at hvis du ser på lakseselskapet og børsnoterte lakseselskap, så har jo de, når de sitter her og hegner og snakker, og alle fokuserer jo på produksjon, altså hvor mye du tjener i sjøen. Men en kjempestor del av det som skjer når du tar opp en laks, det skjer jo på land, og mer på land, og så er det på landsiden og foredling og alt sånt her. Slik at det som skjer nå, det er at du egentlig ser en oppdeling, og så stykker opp selskapet, at båter og de driftsinntektene som ikke hører hjemme i sjøen, de må vekk. Mm. Og det er jo så det er gode tider for revisorer og advokater i Norge, i hvert fall for laksenæringen, mot laksenæringen nå. Mm. Men det kompliserer jo ting, og vi lager egentlig systemer mer ineffektive. Og så tror jeg det at sett på spissen, da, så her er jo tider, vet du, når du omtrent har mer kostnader i sjøen enn inntekter. Du kan jo komme i en situasjon at du har minustap. Altså rett og slett på grunn av lussituasjonen da. Mm. Så jeg synes det er bare trist at ikke de
tar seg den tida. Det virker her at dette her er jo en skatt som har vært tenkt ut på bakrommet i et universitet. Mm. Og så er det bare kaster inn i en sånn panikkøvelse. Mm. Og så egentlig det som sier at laksenæringen er jo egentlig ikke enda tatt helt av. Det er jo på en måte som et fly på Vigra. Og så akkurat når du kommer og skal få luft under vingene, så kommer han Vedum og Støre inn og dreier bak spakene. Sant? Og så, det er jo det som kan skje. Mm. Altså, du stopper opp. Mm. Men er det ikke rettferdig at laksenæringen må betale en sånn grunnrenteskatt? Jo, men jeg tror vi må se litt i et historisk perspektiv. Og jeg satt og så på litt tall da. Sånn så, hva er superprofit? Mm. Og vi kan jo ta DNB, så myndigheten er, ja, så har 50% margin. Mm. Og så kan du ta laksenæringen, sånn, der er det si fra 15-25% margin. Mm. Men du har en vanvittig risiko, så du tar en biologisk risiko. Og så siste året har vi på en måte vært frelst med svak krone. Og dette kan skifte fort. Og det er jo en regulert næring som har gjort at markedet har jo, vi har gjort en bra jobb på markedet. Så liksom sånn, hvis du ser litt i horisont og litt fram, så det er jo spørsmålet å få nok skatt. Og alle har jo snakket om en vekst opp til 5 millioner tonn. Og hadde vi kunnet fokusert på det, og så heller gjort innretninger slik at du fikk større aktivitet, sånn som jeg sa, at hvis du hadde eller fått intensivordninger for å gå lukka, mm. og du da kunne fått i gang verft, og det snakket om å gi 30 milliarder i verftspakker. Jeg har ikke tenkt noen verftspakker hvis det hadde... altså, det hadde vært hver eneste smie langs med kysten, hadde du sveiset på en tank. Og hvertfall nå, at når det var fare for få skatt, sånn, så hadde jo alle opptretterne 70 ganger med en gang. Mm. Men disse diskusjonene om lakseskatten, det har jo skapt store svingninger på Oslo Børs blant lakseselskapene. Det har jo vært litt av en reise. Hvordan har det vært for Hofstad Biocare å skulle manøvrere seg gjennom et sånt marked? Ja, Hofstad Biocare ligger jo litt på siden. Vi håndterer jo restråstoff da. Og vi har jo hatt vårt løp i alle år. Sånn som for min del så foredler jeg nærmere 60 000 tonn med laks. Mm. Og da får jeg 20 000 tonn med rygg og hod og skinn, så jeg sender dit da. Ja. Så vi er ikke blitt påvirket i, altså, kursene ligger på det samme, og det, den kursen, den vil ikke gå før at vi får til dette her, men vi er veldig på god vei, og det har jeg sagt i mange år, men egentlig, hvis man tenker litt bærekraft da, så det er litt sånn, det er i Norge sånn som vi aldri snakker om, vi har jo dette her med flyfrakt, snakker vi bærekraftig matproduksjon, men det er jo sånn at det sier jo seg selv, det å foredle fisken lokalt, lage ferdigvarer og sende det i markedet, og så håndtere restråstoffer, for du har jo alle næringsstoffer. Mm. Det som sier at de fleste og beste næringsstoffer er faktisk i andre ting enn filéen på fisken. Mm. Nå skal vi snart runde av, men først vil jeg bare høre om dine utsikter om laksenæringen fremover. Ja, så jeg tror det at hvis vi får ordnet denne her skatten med smak på ordentlig, så vil vi fortsette. Hvis ikke, så tror jeg det blir stopp. Det kommer til å bli høye priser. Og liksom litt, jeg kom jo akkurat fra messe nå i USA. Og der var det en kar, en av verdens største butikkjeder. Han sa til meg, og det er litt sånn, nå kommer børsen til å gå opp, sagt, men hvis du har 2-3% av amerikansk befolkning, eter 100% av laksen. Altså, forstår ikke man at det eter kjøtt og kylling, men det er en liten prosent. Mm. Hvis den prosenten begynner å vekse, så har vi, og da snakker vi sjømat generelt. Mm. Og han sa det, Hofseth, du har i 15 år fortalt meg at Norge, laks, det er uten antibiotika, den er verdens beste, og jeg har egentlig lagt så mye i å markedsføre ditt selskap. Mm. Og så kommer myndighetene dine, du sa at du var et stabilt politisk land, med en slik skatt, skal vi fortsette markedsføring når vi, mot et land hvis vi faktisk ikke vet at det kommer supply? Mm. Så det er liksom, det politikere ser, det er litt sånn kardemommeby som det er. At de glemmer at vi er en verden, en stor verden. Ja. Vi må snakke litt om lukka anlegg også, for du er jo en av pionerene der. Hva er det du holder på med nå der? Nei, vi kjøpte jo ut fra Movi, den utviklingskonsesjonen, sammen med Hauge, så har jeg da laget dette her egget. Så søtte ut første demomodellen inne i romstasjonen nå i oktober.
Vi har kjørt nå en produksjonssyklus da, der at vi har tatt fisken egentlig fra 150 til 1,3 kilo nesten, og satt den ut i åpen mer. Og så har vi satt ut ny fisk i egget, og skal ta den enda høyere. Hva gjør du med avfallsproblematikken i egget? Filtrerer ut alt. Filtrerer ut alt, ja. Filtrerer ut alt, og det som er så faktisk spennende da, det er jo at vi får ut nesten 50% mer slam enn hva vi forventer. Det kjører vi til biogass. Ja. Jeg tror vi må runde av der. Tusen takk for at du kom til oss, Roger. Og vi er straks tilbake etter pausen. For å skjønne god vin, så må du drikke mye dårlig vin. Det er så jævla godt, naturligvis. Og så er det det når du vasker glass også, at du bruker konstant samme vanntemperatur. Og jeg kan nesten ikke se han fra her jeg sitter. Ja. Lagrer store flasker bedre enn små flasker. Feile? Ja, det hører jeg til. Det er derfor vi blir bedre. Perfeksjon, det er egentlig noe som er umulig. Mitt forhold til bil, det er veldig følelsesmessig. Nå merker jeg at du begynner å bli bærekraft. Hva er siste pris? Da blir folk direkte irritert. Og selv om det er åpenbart at der finnes tre kategorier. De som vet alt og ikke trenger lese noe som helst. De som ikke vil sette seg inn i ting. Og de som lærer livet ut. PS. Ligger en lignende til saks i Europa. Rød og altså standardfarge som er priset cirka like med denne. Gunnar, det er ikke noen som vet hva bærekraft er. Mer om bærekraft. Mer, sier jeg. Mer! Da tenker jeg at vi skal hoppe rett over på dagens største begivenhet, nemlig rentebeslutningen til den amerikanske sentralbanken Federal Reserve. Og der har det vært svært uvanlig høy usikkerhet de siste. Før bankuroen spredte seg i markedet, så var det forventninger om en dobbel renteheving i kveld. Men dette bildet har nå endret seg, Karl Johan. Ja, det er, nå har jeg ikke sett de siste talene, da, men 70% sannsynlighet for 25 basispunkt. Men igjen, dette er en politisk beslutning, og det er, de sier at det er dataavhengig, men det er så mange data å velge i at de kan velge selv hva de vil, om det er 50 basispunkt, 25 eller 0. Mm. Og det aller viktigste er jo hva Powell sier, og der har Are Haram, vår makroøkonom, han har en veldig god artikkel i avisen der han sier at det er enorm uro i markedet, i aksjemarkedet, når Powell snakker, fordi at han får igjennom den beslutningen. Det er han som tar beslutninger i styret, og så går han, og da må de bli enige om en tekst som de sender ut, men det han egentlig mener, det sier han i talen etterpå, og det er det som skaper støyn. Da. Så det er to deler, det er hva han faktisk gjør med renten, og så er det hva han sier etterpå. Så vi må regne med uro i markedet, og det har vært veldig stille i markedet i går, det er veldig stille nå, men det kommer til å bli uro i kveld. Jeg ser jo også for så vidt at Oslo Børs har snudd ned, faller nå 0,10%. Ja. Så det er litt vinglete her hjemme også, i påvente på rentebeslutningen. Men jeg ser jo også at CMA FedWatch, de tenker at det er 89% sannsynlighet for at renten blir satt opp med 25 punkter. Ja, og det er det mest sannsynlige at det skjer. Ja. Og det har vel vært noen tommelfingerregler om at hver gang det er over 80% så har man alltid rett eller et eller annet sånt. Men, men husk på at det er politisk beslutning, og de kan overraske oss. Det er ikke sånn at nødvendigvis er positivt at de kommer og ikke øker renten hvis det skulle bli tilfelle. For da er det en grunn for det. At de gjør det. Så, og da får vi jo det i talen etterpå, hvorfor man gjør det man gjør. Men hvordan tror du markedet skulle reagere dersom rentehevingen ikke ligger på 0,25? Jeg vet ikke. Det kommer an på hva Powell sier, og det er klart de har jo utrolig godt innsyn i statistikken for hvor mye bankene låner ut, og fordi USA har en, altså de styrer økonomien
mye mer effektivt enn vi gjør ved at du har, når rentekurven inverterer, så stopper banken å låne ut. Det gir ikke insentiv til å låne ut til bil og til hus, og det er en veldig stor del av endringen i økonomien. Altså du har mye raskere, du liksom bremser økonomien og setter fart på økonomien på en helt annen måte enn det vi gjør i Norge. I Norge så lar vi jo valutaen ta støyten av ved å ikke øke renten så mye, så at vi har litt sånn, syr litt puter under armen på oss for at det ikke skal bli så ille. Liksom. Det er jo fordelen med å bo i en råvareøkonomi, en rik råvareøkonomi. Men hvordan tror du rentebeslutningen i kveld vil påvirke rentebeslutningen til Bank of England og Norges Bank i morgen? Det vet jeg ikke, men jeg så det i dag tidlig at inflasjonen i England gikk opp til 10,7%, uventet. De kommer nok ikke til å være forsiktige der, da, for de må jo få inflasjonen ned. Mister du kontroll på den, så kan du miste kontroll på det meste. Da blir vi bananrepublikk, og da blir vi som Tyrkia med 80% inflasjon, og alt kommer ut av kontroll. Sånn kan vi ikke ha det. Nei. Vel, vi får bare vente og se, for beslutningen kommer jo klokken 7 i kveld, norsk tid. Men vi skal jo også snakke litt om Rex Silicon. Det skal vi få lov til å... Ja. Jeg har jo en kommentar om REC Silicon, og de har jo hatt et stort obligasjonslån som hengt over de på $110 million, og det har jo vært et problem fordi at det er ikke så lett å få finansiering i markedet. Man kan se på hvilke renter som Archer har betalt og PGS har betalt. Dette er selskaper som har aktivitet, er i drift og har kontantstrømmer. Men REC Silicon, de har ikke aktivitet, og da er det som et oppstartsselskap. Eller du kan se på hva SAS må betale, 25% rente. Da er det 20-25% rente, og du må ha sterke eiere bak. Men klart, skal du lykkes som et infrastrukturselskap, så må du ha lav finansieringskostnader. Og hvis det er riktig da, at renten er under 11,5%, som man forrige, så er det en subsidie som gis da, fra garantien fra Hanwha, at du erstatter obligasjonslån med banklån fra en koreansk bank, og er det under 11,5%, så er det i alle fall en 5% rentesubsidie, og det er jo veldig bra for selskapet. Men han har sine grunner til å gjøre dette, for hadde de gjort en emisjon og måtte ha tatt flere aksjer enn den tredjedelen jeg eier, så hadde de kommet i tilbudsplikt. Og det er de absolutt ikke interessert i, så det viser jo at de ligger jo klar, da, og de ønsker å eie en tredjedel dette til at de ser at det går bra, og da kommer oppkjøpstilbudet med en gang. Så... jeg tror det man skal, det er dessverre sånn, når du får en sånn struktur der at du har 100% av varene skal leveres til en kunde, så har du all downsiden, og med en gang kunden ser at det går bra, så snapper det dette her av børs til den kursen som er en premium. Og det er jo derfor også de ikke eier mer enn en tredjedel, og har helt til vært veldig påpasselige med å si at de ikke har tilbudsplikt ved å gjøre det kjøp som de gjorde sist. Men det er jo synd for norske privatinvestorer, for det har jo vært et trading. Det er jo liksom som du legger ned en gamle videoshoppa, da. At det er liksom, ting kan ikke vare evig, liksom, selv om at ting er gøy, og du har det moro et sted, og folk har hatt det veldig gøy, selv om de har tapt penger på REC, så er det trist når noe blir borte. Men det ser ut som at han var tenkt å ta full kontroll med dette her, og det kommer de til å gjøre til en så billig pris som de kan. Nå ser vi at REC steg jo en del i går, men landet med en oppgang på 6,7, og nå er det vel ned, skal vi se, 1,9%. Ja, det kan jo ikke komme en emisjon til her nå, for de har et kapitalbehov som er like stort som det banklån som vi har for resten av året, og de sier at de skal se på alle mulige typer finansieringskilder, men det er klart når du får vekk den usikkerheten rundt obligasjonslånet, og gjøre en aksjeemisjon med en rabatt da, det tror jeg ikke er så vanskelig med så positiv entusiasme som det er rundt. Du må bare ha rabatten stor nok, og så må man da finne ut av de meglerne som har dette, går ut og finner ut, ok, hvilken rabatt må vi ha? Han skal ikke kjøpe mer enn en tredjedel, uansett hva som skjer. Hva er de andre grandfathers da? Hvem er det andre som er villige til å garantere dette her? Og hvilken pris skal man da ha? Og vi har jo sett tilfeller her hvor de har senket aksjekursen med 70-80%. Det tror jeg ikke er nødvendig her, men man vet aldri. Så man, som privatinvestor,
så må ikke man bli overrasket at det kommer sånne kriseemisjoner. Mm. Fordi at hovedeierne bryr seg ikke. Det, fordi at det er ikke så viktig for dem når du er i stand til å gjøre dette. Det viktigste er at verden går videre og at de har kontroll på selskapet. Mm. Tror vi setter en liten strek der, og så er vi straks tilbake. For å skjønne god vin, så må du drikke mye dårlig vin. Det er så jævla godt, Nadine. Og så er det når du vasker glass også, at du bruker konstant samme vanntemperatur. Og jeg kan nesten ikke se han fra her jeg sitter. Ja. Lagrer store flasker bedre enn små flasker. Feile, ja, det hører jeg til. Det er derfor vi blir bedre. Perfeksjon, det er egentlig noe som er umulig. Vi nærmer oss slutten på dagens sending, men først skal vi gå gjennom noen ferske analyser fra meglerhusene som har tikket inn i løpet av natten. Clarkson Securities har blant annet jekket opp kursmålet på Borr Drilling fra 69 til 95 kroner per aksje og beholder kjøpsanbefalingen. Samtidig har Goldman Sachs satt et nytt kursmål på Entra på 106 kroner per aksje opp fra 98 kroner og beholder salgsanbefalingen. Tirsdag kveld lå Entra-kursen på nesten 99 kroner. I tillegg har Morgan Stanley jekket ned kursmålet på Schibsted fra 2,85 til 2,80 kroner per aksje og beholder kjøpsanbefalingen. Kursen lå tirsdag kveld på 211 kroner. Og det var børsmålen for denne onsdagen. Husk å få med deg økonominyhetene senere i dag 14.30. Der får vi besøk av renteforvalter Mona Stenmark i det svenske Carnegie Fonder og leder i Finanstilsynet Morten Baltersen. I mellomtiden får du siste nytt på fa.no gjennom hele dagen. Vi ønsker deg en riktig god dag videre. Takk for nå.